Kan kundene dine betale slik de ønsker? Med betalingsløsninger fra Svea øker du sannsynligheten for at kundene fullfører et kjøp, fordi de finner sitt foretrukne betalingsvalg. Svea. Vår jobb. Din betalingsløsning. Enklere. Raskere. En enkel forbrytelse. Du hører på Uvirkelig fra Svarttrost. En enkel forbrytelse, som denne fortellingen døpt, skrevet av forfatter Jan Erik Vik. Benny satt ved kjøkkenbordet med hodet dypt begravd i hendene. Han visste at livet hans var på full fart ned i avgrunnen. Hver gang telefonen ringte, og hver gang det banket på døren, dundret pulsen i kroppen hans som galopperende hester på veddeløpsbanen. Føttene ristet intenst under bordet, og kaffekoppen som sto foran ham skvulpet som vann i badekaret. Han måtte gjøre noe. Måtte forsøke å rydde opp i uføre en siste gang. Men hva skulle han gjøre? Kunne han selge noe? Han kikket rundt seg og så en leilighet med innhold som ikke hadde noe særlig verdi. Et par tusen for TV-en, kanskje. Et par hundrelapper for sofaen. Nei, det var håpløst. Bil, klokker, kunst og klær var for lengst solgt unna. Dette ville ikke gi ham pusterom i 5 minutter engang. Spillegjelden hadde for alvor nådd ham over ørene ved årsskiftet. Inntil da hadde han fått snodd til seg penger fra familie og venner, men nå sto han mutters alene. Han hadde ingen nære lenger. Ingen ville vite av en som aldri betalte tilbake, og som kun var ute etter andres verdier. Benny var en kjekk kar, men utseendet sto dessverre ikke i stil med personligheten. Småkriminell hadde han alltid vært, men de siste årene hadde grensene stadig forskjøvet seg, og han gjorde stadig verre saker. I en periode hadde han hatt en kjæreste, men også hun forsvant etter et par måneder. Klokelig skygget hun banen da hun fant ut hva slags person hun var blitt sammen med. Riktignok titusener av kroner fattigere, men hun kom seg i hvert fall unna med leilighet og bil i behold. Benny tente seg en røyk, reiste seg og stilte seg ved vinduet. Han sto delvis skjult bak gardinene, i frykt for at pengeinnkrevere og torpedoer ventet på ham på utsiden. Han så ingen, bortsett fra en kar som satt på busstoppet og kikket opp mot leiligheten hans. Han satt ofte der, og Benny hadde nesten sluttet å reagere på ham. Han kjente ham ikke, hadde aldri snakket med ham, men han visste godt hvem han var. Han var en av byens originaler. Ikke fordi han var en snåling, men heller i den forstand at han var en eksentrisk kunstner. Pierre hadde langt, flettet hår, gikk i fargerike kjortler, og var en person du la merke til i bybildet. Han bodde i utkanten av sentrum, i en eldre villa som lignet et slitent kråkeslott. Han var kunstmaler, og hadde hatt flere utstillinger både innen og utenlands, men så ikke ut til å ha tjent de store summene, om han så på livsførselen og de materielle godene. Benny dro på seg skinnjakka og smatt ut av leiligheten. Han snek seg rundt hjørnet og ut på gaten. Han måtte sjekke mulighetene for å skaffe seg en dealerjobb. Kunne han få solgt noe stoff for noen av de faste nede ved havna, fikk han i hvert fall noen tusenlapper å rutte med. Han gikk forbi busstoppet og kastet et kort blikk på Pierre, som fremdeles satt der. «Har du fyr?» Pierre blunket med det høyre øyet da han spurte, nesten som om han tøyset med ham. Benny ville helst haste videre, men tok i lommen og fisket opp en lighter. «Takk. Du bor her, du altså?» «Ja, hvordan det?» Benny så spørrende på ham. «Jeg har jo sett deg en del på klubben, men aldri sammen med en kjæreste.» Pierre tente røyken og stirret med sminkede bryn mot Benny. «Sett meg på klubben?» «Jo, jeg har hengt der litt, men jeg har aldri snakket med deg. Kjæreste har jeg ikke. Jeg har nok utfordringer i livet mitt.» Benny himlet med øynene da han sa det. Strakk hånda frem for å få lighteren tilbake, og forberedte seg på å komme seg videre. «Utfordringer, ja. Sånn er livet til dere som velger det vanlige liv. Jeg lever en dag av gangen og bryr meg katten om samfunnets krav. Jeg gjør som jeg vil.» «Hadde vært en drøm å ikke skulle kikkes over skulderen hele tiden.
Benny ristet på hodet. Det var på en måte en innrømmelse om at han var i ferd med å gi opp, da han sto slik og utleverte seg selv. Kikket seg over skulderen. Høres ut som en slitsom måte å leve på. En kjekk kar som du. Hva har du rotet deg opp i? Pierre reiste seg opp og la hånden på skulderen til Benny. Benny rygget bakover. Hva i huleste var dette? Ble han sjekket opp? Han stappet lighteren tilbake i den trange jeansen og dro glidelåsen opp på skinnjakken. Ingenting, smilte han usikkert. Jeg har full kontroll på livet mitt, jeg. Du burde kanskje klippe håret ditt og skaffe deg en jobb selv. Stemmen til Benny var aggressiv. Pierre åpnet munnen som for å si noe, men stoppet opp et par sekunder. Han sugde et tungt drag av sigarettsneipen og blåste det ut igjen. Mulig jeg fornærmet deg, og det var ikke meningen. For min egen del så solgte jeg nettopp et maleri for 2 millioner, så selv om jeg ikke kaller det en jobb selv, så har jeg i hvert fall til salt i maten. Han ble stående og stirre mildt mot Benny, som plutselig angret bittert på den krasse tonen. Benny fiklet frem en sigarett fra lommen, lirket frem lighteren for andre gang og tente på. Sorry, jeg mente ikke å være så spydig. Jeg har bare hatt mye å tenke på i det siste. Men du, grattis med salget da. Hva skal du bruke pengene til? Pierre lo høyt. Bruke pengene til? Jeg bryr meg svært lite om penger. Jeg har ikke en bankkonto engang. Det som betyr noe for meg er det vakre. Jeg vil fange det vakre, male det vakre. Du, for eksempel, er vakker. Det var en åpenlys flørt. Pierre stirret ham inn i øynene og viket ikke blikket. Benny var nå bombesikker på at den eksentriske kunstneren la an på ham. Han stivnet til. Ikke bare på grunn av den siste setningen, men også på grunn av setningen tidligere. Han hadde ikke bankkonto engang. Hvor hadde han da pengene? Tankene surret som besatt i Bennys hode. Herregud, han kunne ha gått spille med på en homofil flørt, dersom det kunne gi ham muligheten til å få fatt i det han skyldte. Det sto om livet, om å leve eller dø. De han skyldte pengene til, lekte ikke lenger. Han visste det var et tidsspørsmål før de innhentet ham, før de satte pistolmunningen mot hodet hans og trakk av. Kanskje vi kunne treffes en gang? Bennys stemme skalv, og han kunne knapt tro at han hadde sagt setningen. Pierres ansikt lyste opp. Vi kan ta en kaffe nå, på Rivers Café i sentrum. Der selger de verdens beste kaffelatte. Nei, jeg kan ikke nå. Kanskje jeg kan møte deg i kveld? Hos deg, kanskje? Benny var livredd for å bevege seg ned i sentrum. Ble han observert der, ville jungeltelegrafen raskt få meldt fra hvor han befant seg. I tillegg hadde han allerede begynt å gjøre seg tanker om hva han skulle gjøre, dersom Pierre hadde penger eller kunst han kunne få fatt i. Det var best om ingen visste at de hadde møtt hverandre. Helt greit. Kom til meg 9 i kveld. Jeg fikser litt rødvin og ost. Noe skal man da bruke penger på. Han blunket til Benny. Helt ulikt slik han hadde blunket da de møttes. Nå var det noe mer sensuelt over det. Ikke si til noen at vi skal møtes. Jeg er ikke... Pierre kappet setningen hans i to. Vi ikke tenk på det. Jeg vet hvordan det er. Ikke alle er åpne. Han skrev ned adressen på en lapp som han ga til Benny, og så forsvant de hvert til sitt. Benny humret for seg selv, tross frykten som fremdeles satt som murt fast i ryggmargen. Med ett hadde han i det minste et håp. Et håp om å sno til seg noen penger som kunne redde livet hans. Klokken var 8:55 da Benny sto ute foran villaen til Pierre. Han hadde på seg den samme jeansen og skinnjakken, men han hadde kledd seg i en skjorte med en genser utenpå. Under genseren hadde han stukket en pistol ned i buksa. Om han ikke selv fant de pengene, skulle han true dem til seg. En kunstnertype som dette var nok lett å skremme til taushet. Han kikket omkring seg og passet på at ingen så ham da han ringte på døren. Det var tydelig at Pierre hadde drukket et par glass vin da han åpnet døren, for han snøvlet litt når han snakket. Hendene var fulle av maling, og det samme var kjortelen. Kom inn, Benny. Jeg har malt i hele dag og har helt glemt tid og sted. Han kysset Benny usjenert på kinnet. Benny smatt på innsiden av døren og kikket straks omkring seg. Overalt var det tildekkede lerreter og tomme malingsbokser. Det luktet en blanding av maling og gammel frukt i den spartansk innredede kunstnerboligen.
Ved siden av et stort staffeli stod det to vinglass og en åpnet vinflaske. Ta deg et glass, Benny, og sett deg inn i dagligstuen. Det lukter ikke så ille maling der inne. Jeg må ta en rask dusj, og så skal vi nok bli litt bedre kjent. Føl deg som hjemme. Det var helt perfekt. Benny kunne straks gå i gang med å gjennomsøke huset. Om han ikke fant pengene, så var det sikkert et eller annet verdifullt maleri han kunne raske med seg. Pierre hadde tross alt nylig fått 2 millioner for et av dem. Han dro på seg et par latekshansker og gjennomgikk skap og kasser uten å finne noe som helst av verdi. Han saumfarte etasjen som en virvelvind og endte etter hvert opp foran en tykk dør hvor en nøkkel sto i nøkkelhullet. Han vred den rundt, åpnet døren, og en trapp ned til kjelleren åpenbarte seg. Med raske steg forsvant han ned trinnene. En enslig pære i taket lyste opp kjellerrommet, som inneholdt ett eneste møbel. En gammel kiste. En rosemalt kiste, fra forrige århundre. Skjelvende åpnet han lukket. Han ble stående og måpe noen sekunder. Han kunne knapt tro det han så. Bunker på bunker med sedler. Dette måtte da være enda flere millioner enn de Pierre hadde fått for det siste maleriet. Han dro en søppelsekk ut fra innerlommen på skinnjakken, godt forberedt som han var, og stappet den full av pengebunkene. Ansiktet lyste grådig da han listet seg opp trappen. Nå var det bare å skygge banen og få betalt gjelda. Skulle politiet dukke opp, kunne han blånekte. Ingen spor ville uansett føre dem hans vei, og det kunne ta dagevis før tyveriet ble oppdaget. Det var neimen ikke så sikkert at Pierre var nede og sjekket kista daglig en gang. Da han tok i døren på toppen av trappa, kjente han straks duften av sjampo. Foran ham sto en halvnaken Pierre med langt, vått hår og et håndkle løst omkring midjen. Hva faen? Hva er det du holder på med? Pierre tok tak i sekken, men Benny vred seg rundt slik at de byttet plass. Uten å tenke seg om, men likevel drepende bevisst, tok Benny rennefart og dyttet Pierre bakover og utfor trappen. Et hyl hørtes i det lille sekundet han var i luften. Men da han traff trinnene og fortsatte ferden ned til steingulvet i kjelleren, ble det brått stille. Benny ble stående på toppen av trappen og stirre ned på den nakne, livløse kroppen som lå med vidåpne øyne i kjelleren. Ingen bevegelse. Ingen pust. Han var død. Like død som bildene sine. Benny forsvant ut bakdøren og tok raskeste vei hjem. Dagen etter ble han oppsøkt av en kraftig motorsykkelfyr med tatoveringer både i ansiktet og på det glattbarberte hodet. Benny sto klar og serverte ham en bag stappfull av penger. Når torpedoen forlot leiligheten, seg han ned i sofaen og pustet lettet ut. Han hadde klart det. Han var fri. Gjelden var innfridd, og han hadde til og med penger tilbake. Han vurderte et kort øyeblikk å gi noe tilbake til alle andre han hadde svindlet, men han slo det raskt fra seg. Nå kunne han gamble igjen. Han kunne leve i sus og dus slik han hadde gjort tidligere. På radioen hørte han at den anerkjente kunstneren var funnet død i sin egen villa. Politiet var på stedet og etterforsket det som kunne se ut som et drap. De var tydelige på at en stor slump med penger var forsvunnet, og gikk allerede ut med en uttalelse om at en i hans nærmeste krets kunne være gjerningsmannen. Benny smilte. Han følte seg trygg nå. Hvem skulle vel sette ham i forbindelse med en homofil maler som han aldri tidligere hadde truffet? Han var verken homofil eller vanket i hans kunstnerkrets. Han slo av radioen og lukket øynene. Han var sliten nå. Sliten av å være redd og frykte at folk var etter ham. Han sovnet kort tid etter, men våknet brått av at det hamret på døren. Han spratt opp, men kjente mer på irritasjon over at søvnen var avbrutt enn på frykt. Han hadde ikke lenger noe å være redd for. Han fryktet ingenting. Da han åpnet døren, slo likevel angsten i ham som et hardt knyttneveslag. 4 politimenn sto utenfor døren hans og trengte seg inn i leiligheten. Han ble straks satt i håndjern. Han var ferdig. Og kunne ikke nekte, ettersom han hadde vært så trygg på sin egen forbrytelse at han ikke hadde giddet å skjule de resterende pengene engang. De lå fremdeles i søppelsekken. Riktignok under sengen, men det ville ta politiet 5 minutter å finne dem. Da søppelsekken ble holdt opp foran ham, hadde han kun et eneste spørsmål.
Hvordan i helsike hadde de funnet ham så fort? Etterforskeren som sto foran ham gliste bredt. Vel, det var ikke vanskelig å vite at det var du som var den siste som hadde vært der. Benny kikket fortvilet på ham, og slang ut en setning som fikk alle politifolkene til å humre høylytt. Jeg har aldri truffet mannen engang. Han vet ikke hvem jeg er heller. Malingen var ikke tørr engang, Benny. Etterforskeren gliste. Malingen? Bennys ansikt lyste spørrende tilbake. Et digert nakenbilde av deg på 2x2 meter. Han var en fantastisk maler, vet du. Mye bedre enn våre egne fantomtegnere. Men slapp av, vi trenger kun bilde av ansiktet i vår bransje. Og det var veldig gjenkjennelig. Spesielt av en kjenning som deg. Resten av maleriet har vi heldigvis ingen kunnskap om i våre arkiver. Du har hørt en novelle skrevet av forfatter Jan Erik Vik, produsert av Svarttrost. Historien er lest av Scott Mærstad, og Hans Kristen Hyrve har stått for musikk og lyddesign. Å drive en bedrift uten regnskapsprogrammet TrippelTex er litt som å drive et bilverksted uten trykkluftverktøy. Det funker jo med hjulkryss og fastnøkler også, det er bare mye mer tungvint. Med TrippelTex kan du stole på at du har riktig verktøy til regnskapsjobben. Prøv gratis på TrippelTex.no.